som er mannen. Man får gåsehud og frysninger av mindre. Gratulerer med dagen, Tor Husopp. Du er helt utrolig, Tor. Da har vi svaret. Hvordan står det til med kroppen til Tor? Jo takk, bare bra. Det her er stort. Syns du ser rørt ut, Atle? Ja, det her er stort. Det er lov, og det er bare å nyte jobben her. Vi syns din og Husopp etter hvert fant en god posisjon. Se de som kommer fram der. Julian Dean, et kjempefint opptrekk. Ja, og Julian Dean har fortsatt teten der. Og se her, som Julian Dean. Alt er perfekt. Og han trekker Tor opp, så han har luke forresten. Robert Hunter kommer voldsomt, men han kommer. Se på hastigheten på beina. Ja, kjører sterkt. Han er sterk, Tor. Hunter ypper seg. Men det, ja, skal du være forsiktig med å strekke opp hendene her, Husopp. Det var akkurat. Han kom veldig fort, men det er klart. Det er ikke noe tvil. All klaring er meget god klaring. Det er 65,5 kilometer drøyt det. Hadde han når han krysset streken, Tor Husopp. Kommer vel Ferreira inn på en tredjeplass. Har vi etterlyst Ferreiras spurter, men han klarte en tredje. Sabel blir vel fire. Små for Tor, altså. Dagens mann er norsk Tor Husopp Oksen fra Grimstad. Han kjører fra alt og alle, godt hjulpet av Julian Dean i dag, og kan juble til etappeseier. Tour de France er morsomt for nordmenn etter Husopps fantastiske opptreden på dagens etappe. Vi skal høre litt med hva Tor Husopp, hvordan han opplevde denne flotte seieren på den fjerde etappen. Og vi tåler selvfølgelig å se disse flotte bildene om igjen flere ganger. Robert Hunter litt irritert inn til annen plass, ble slått på streken der. Men det var altså en fantastisk spurt av Thor. Han er selvfølgelig fornøyd. Julian Dean went 4:50 to go. I mean, he has so much power and he did a really good lead out. And I went 200 and I said I just felt that it should be okay. And I just did also made out and I set up a few meters before and just dressed my arms. Last year you had a nasty crash with one of these green ants. Is that something that was back in your mind when you came to this year's Tour de France? No, it wasn't. I mean, I remember what happened, but last year I ended Tour de France winning Champs-Élysées. That's what I tried to think about, but and then I had a bad crash on the second day. But today I'm back and now I know that I'm winning more stages and now my confidence is back, so it's really good. Maybe one last word for Julian Dean and his performance on the last meters? Yeah, like I said for a long time, so when Julian had his form or what he has now, he's the best lead-off man in the world, so big thanks to him. When he wins, is that also a little bit your win too inside? Yeah, definitely. You know, like I was so happy when he won because I knew that I did my job really well and he finished it off. And it's good for the team as well, you know, because we've had a little bit of misfortune in the last couple of days and the confidence and morale was a bit down. But now I think we're back on top of our game. Julian Dean, also rosende ord til Husopp selvfølgelig.